Voy a dejar Recruit. Nej, kunde ska spisa idag. Jag vet inte ändå. Jag ska lösa. Jävla dritt. Fan. Här är jag. Den musen min så har börjat bli gay. Den bara har en jävla connected shit längst. Så ringer de då. Men du vet vi. Dammit, vad är det som är här? Det var ett som fuck upp sanity igen. Jag vet fan inte vad jag ska göra. Nej, jag är stök. Nej, och jag finner en sån hammer. Ja, men jag är sån seriöst stök. Ja, det är klart det. Här, sparar upp olja och tänker en fucking lite. Så vi stirrar lite på den, inte helt sant igen. Men får jag sanity igen mitt tillbaka? Love my life. Jag har inte präck längre. Jag vet inte om jag ska gå ner alltså. Dammit, hvor du skal rope fucking spillet her. Jeg vet det. Jeg er jævlig creepy. Jeg finner ikke to. Jeg skal ha en hammer der, så jeg vet. Men jeg tror faen vi finner en walk, tror jeg, altså. Etterpå må jeg gå gjennom fire. Jeg må ned, vet du. Det er der det jævla monster er. Hvor faen er det dritt på meg? Faen! Å, fitte. Nei. Jeg er etter deg. Jag hör han så jävligt. Det gjorde jag äter något kut så nu vill jag inte röra mig. Aj. Fan. Jag hör han. Tror jag. Ja, hun med meg, jeg vil ikke gå. Faen, jeg må ned til det, så jeg finner faen ikke hvor jeg skal gå igjen. What the fuck, det her er klikk. Jeg kan ikke røre meg. Det er slokt da. What the fuck, jeg tar styr med et fette klikk her. Nei, det er bare at det knappen støkker seg, jeg må bare trykke. Det her. FPS'en har droppet helvete, jeg vet ikke hvorfor. Jeg var morra di. Der. What the fuck? Han vil ikke fucking bevege seg på spilleren. Hele dritten er klikk hos meg. Er det sanity, eller? Nei, det er ikke sanity. Det er tastaturen mitt. Hammer, jeg fant hammeren. Yes. Hammer and chipper. Hmm.
1,3 er jo ikke skummelt. Jeg setter jo game på 1,3 nå. Hva? Er lystur. Du er fett til lyst. Fy faen, jeg klarer å komme videre. Det er nesten ikke olje igjen, vet du, som at det er sånn oljegreie. Okay. Å, few drops, så faen ikke mye, altså. Head is pounding and hands are shaking. Faen, det er skatt jeg har. Åh, fy faen. Hva faen skal jeg gjøre på den jævla låsen da? Ja. Så ser det litt lys ut. Når det er mer, begynner du å få jævlig prekk her nå. Men du vet at sandt inn i den crystal clear, så får du ikke... Så hører du ikke noen lyder, tror jeg. Sånne jenter som skriker og sånne greier. Nei, men hvor det gjelder det er vår. Of August 1839. I've arranged they are dead. Så ser du i hvert fall nakka. Soon we'll be ready. Let there be enough time.
helvete, for det er sånn bare gikk bort på det. Aha. Jeg fant noe dritt her. Det er legget der. Hold over igjen. Så gå videre. Okay, fuck it. Nu ska jag ge Weinzel. Jag hatar Weinzel. Jag hatar att se det. Ja, men nu är hela spelet gay och så, men det blir inte god eller något. Jeg må ha hit. Hæ, og Tinder igjen. Og der er det mye Tinder her. Fan, kan du hata Weinzel?